Takk skal du ha, president. Jeg skal vise et eksempel for å illustrere litt hvor komplisert en del av disse sakene har vært. I Kjøllefjord, nabokommunen til Gamvik, der Mehamn ligger, var det fikk man tilført en trålkvote i 2003 fra en tilhørende tråler som het Båtsfjord. Det kom fra Vadsø, for i Vadsø var det ikke industriaktivitet lenger. Og for å få lov til å flytte de her rettighetene over, så presenterte Aker en leveranseplan og en aktivitetsplan som, liksom, som skulle bygge opp under den gode begrunnelsen for å flytte rettighetene til Kjøllefjord og få lov å levere dem der. I 2008 skriver Fiskeridepartementet med Arbeiderparti-statsråd at aktivitetsplan for Kjøllefjord, råstoffplan, er en del av leveringsforpliktelsene, sånn at det er en plan som skal oppfylles for at departementet kan anse at leveringsforpliktelsene er fulgt. I 2012, med Arbeiderparti-statsråd, skriver Fiskeridepartementet til Kjøllefjord kommune at aktivitetsplan og råstoffplan er ikke hjemlet i konsesjonsvilkåret til Båtsfjord, sånn at det kan ikke anses å være en del av konsesjonsvilkåret. Det er altså sånn at man har ikke fått med alt det man vil ha i konsesjonsvilkåret, og departementet svarer på den måten med Arbeiderparti-ordfører. Sånn at når vi i denne debatten blir angrepen for at man har forholdt seg til konsesjonsvilkårene når man har avgjort saken i Mehamn, vel, så er det, president, ikke bare urettferdig, men det er usaklig. Det hadde vært fullt mulig for Arbeiderpartiet med sin statsråd å avgjort den Mehamn-saken mens man enda satt i regjering. Da kunne man jo selvfølgelig ha kommet til et annet standpunkt. Det er lite i det, når man ser på behandlingen av Kjøllefjord, som tyder på at det hadde blitt et annet resultat. Jeg tror resultatet, president, hadde blitt akkurat det samme. Så er det en del. Hva skal til for at industrien skal bli lønnsom? Vel, vi har nærhet til ressurser, men vi har ikke nærhet til markedet. Vi må altså øke markedskompetansen. Vi må gjøre en industrianalyse og få en moderne industri, det er jeg helt enig i. Det er litt av det utvalget skal jobbe med, det er veldig bra. Og så må vi se på hva er de lokale fortrinnene, og hvordan kan vi fremheve dem, sånn at vi på minst færrest mulig arenaer skal være nødt å konkurrere med lavkostland som kan gjøre det her så alvorlig mye billigere som oss. Og det er kvalitet, det er markedskompetanse, det er produktutvikling, det er moderne industri. Da spiller vi i første divisjon også på hvitfisk-arenaen. Takk.